Berget nå utenfor 16-meteren, så skyter du til side for mål. Til side for mål, og via en Rosenborg-spiller, og da skal Molde ha hjørnespark til høyre for Rosenborg sitt mål. Magne Hoseth går nå ut for å ta det hjørnesparket mot Rosenborg sine fans. Det er tydelig at han en populær mann. Ja, det hører vi, at det foran Rosenborg-supporterne. Med venstrefoten. Han Vegard og han Evene skal også sitte som mot. Slår vi den inn der, så blir ballen spilt ut. Rinda Røy spiller ballen inn igjen. Ja! Drar til! Skal vi ikke ha en imot med en gang, Shibuke? Kommer skudd i mål! Nei! Oi, oi, oi! Står det 1-1 med en gang. For ei scoring av Diskerud. Molde får ikke klarert. Han får lov å drible på Molde sin 16 meter. Der skulle vi ha fått unna ballen tidligere. Og den gamle floskelen om at mål, gjerne følg mål, den da ikke sannere enn det akkurat nå kaller. Sven og Mona, de fikk lov å ta det bare kort. Og så blåsen av. Mm. Og da det pause. Hva synes du om første omgang? Nei, dette har vært et fyrverkeri, Kalle. Forferdelig artig, altså. Vi har fått to vakre mål. En underholdende kamp, så fortsatt en stillingskrig, og alt er åpent. Men vi har en god følelse mål også. De har hatt ball mest, de har sett sterkest ut, og vi gleder oss noen rommet. To der nede. Innoverskudd fra Ole Selnes. Ja, det tror jeg det kommer til å bli. Må vi være med. Og blir lagt inn der, og så nei, går det i mål. Nei, nei, nei! Så går det i mål. Så går det i mål. Og jeg lurer på om han går. Går han rett i mål, da? Er Reginiussen borti den? Tror Reginiussen er borti den? Etter bare 3 minutter av andre omgang, så kommer skåringa. Hjørnespark til venstre for Molde sitt mål. Ai, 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 den der var seig, altså. Det der så ut som noe som var mulig å renske unna, så blir det ikke sånn, og så lunte ballen inn i det borte hjørnet. Ikke rundt 16 meteren og får satt opp en del kombinasjoner, og så er det nære på at det blir noe her, men hvis dette matchspillet her fortsatt, Kalle. Ja, de legges jo nesten alle mann inn i egen 16 meter. Rosenborg skal forsvare dette ut nå. Det er helt tydelig at det er disse taktikken, så får vi håpe Molde klarer å bryte dem opp. Kommer hjørnesparket slått inn der. Og så blir den stussa bakover. Gullbrandsen. Utanfor med Magne Hoseth. Det er passning av Berget. Magne Hoseth, legg den utanfor. Snakk om Åråsen, Kalle. Ja. Det der var déjà vu, altså. Og derfor så tror jeg at Magne Hoseth kommer til å kanskje bli stående også. Ja, det er klart han har jo erfaringer, selv om han kanskje ikke har spilt sin sterkeste kamp i dag, så vet du det at han er en type spiller som elsker sånne anledninger som dette her. Og klart får Molde utligning her nå, så er momentet skiftet, og da er det plutselig vi som er mentalt i føringen, selv om du har gjort. Det skjer noe med en gang, altså. Du får satt en Mats opp rundt 16 meteren, så skjer det noe, altså. For da vet Rosenborg at han er farlig, da trekker de folk rundt han, og da våkner Molde-svingen til livet, altså. Det er deilig å se. Reiser seg alle sammen nå. Det skjer foran Molde-svingen nå. Magne Hoseth skal ta hjørnesparket. Kan vi få 2-2-skåringer? Legger vi ballen inn der. Får en headerballen inn igjen. Så skyter vi! Ja! Skal få det målet der, altså, Kalle. Du ser hva det gjør med hele stadion. Plutselig er det helt, helt, helt knust på Rosenborgs sida. Du kan høre en knappenål. Dette er våken, mens Molde-fansen er helt vild, altså. Jeg tror vi skal klare å stoppe den uten å ty til ufinne midler. Du er en fair fotballspiller, du, Christian. Det liker jeg, altså. Når jeg er i kommentatorboksen, så er jeg alltid det, Kalle. Da kommer Nicky Bille inne på. Berget. Berget blir tatt. Frispark til Molde. Frispark til Molde. Vi har frisparket her. Magne Hoseth står der. Berget står der. Ekpo står der, men det må være mer som en slags dekorasjon. Og da kommer Forre nå. Tenk til scenariet da, hvis Magne Hoseth skårer her og avgjør det her med alt han har vært gjennom og alt det der. Det ville vært sånn, alt er ligget til rette for at Magne Hoseth skal gjøre dette her. Blåstommeren i fløyta si. Kommer Magne Hoseth, så skyter du! I mål! I mål! I mål! I mål! I
Oj oj oj, får en kamp. Detta är fotboll alltså. Och det är Magne Hoseth. Det är bara en Magne Hoseth. Och är Reginiusen och dytter på Gullbrandsen när är väl frustrerad och försöker att tuffa sig lite som kapten. Det går dåligt. Tommy Høyland gör sig klar. Tommy Høyland ska in på ja. Okej. Okay. Är ju känns som en sympatisk spelare som ja. Molde har alltså två byta igen alltså husk det kan. Det är nog vi ska få se varför Høyland blev köpt. Du har sagt, jag har sagt det hela året och jag lurt på varför vi ska köpa Høyland. Jag tror det går mer på Fredriks fysiska författning. Tror han är förfärligt sliten och sprungit mycket så då hoppas väl att Tommy ska kunna komma in där och bidra med sitt sympatiska väsen till kanske ytterligare eskalera stämningen som är här i den här historiska cupfinalen. Captain himself in på Daniel Berghestad och nu får Skima tillsnack av dommer att bara gå Skima att man jogger ut. Ja, hör brölen nu. Hör brölen nu. Hör brölen nu. När kaptenen kommer in på står i härlig kontrast med Rosenborgs sida. Öre dövre stillhet. Spelar vi vidare till Høyland ut på höger. Høyland går du in i 16 metern och Høyland blir tatt över henne. Nu vinner en ball, vinner en ball och så skjuter du i mål! I mål! I mål! I mål! Jeg trodde jeg skulle si det, men jeg skal si det! Høyland, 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 Høyland! Oi, oi, oi! Vi er oppe i 4-2, og dette her kommer vi til å vinne! Dette her skal vi vinne! Vi sitter her og hetser! Oi, oi, oi! Vi sitter her og hetser, og jammen gjør det ikke! Han skårer 4-2! Han skårer 4-2! Tommy Høyland! Ole Gunnar Solskjær, du kommer til å bli geni her, klart! Ja. Tydelig at trønderne har lyst til å komme seg hjem. Og vi begynner å få klumpen i halsen. Og vi begynner å få klumpen i halsen. Vi har Hovland og Linnes. Nei, jeg ikke måløs, Kalle. For en kamp vi har fått, altså. For et sirkus! Og der blåser vi av våre! Vi er cupmester 2013! Vi har tatt pokal! Vi har suverent knust Rosenborg! 4-2 på Ullevål stadion! Og alle spillerne ut på banen! Støtteapparatet! Og Molde-svingen, den eksploderer! Vi har gjort det, Kristian. Vi har gjort det. Nei, her sjelven også. Dette her er så nydelig. Kristiansund, Bolsøya, Skåla, Åndalsnes, Isfjorden, Misund, Gossen, Julsundet, Ernesvågen, Bu, Farstad, Hustad, Eide, Battenfjorden, Gjerset, Klæde, Eidsvåg, Vestnes, Tomrefjord, Åre, Bjørset, Kvam, Nordbyen, Selandra, 64-15. Vi er cupmestere i 2013! Fikk du med alle nå? Jeg tror det, Kalle! Jeg tror det! Vi er cupmester 2013! Vi venter bare på at captain himself skal komme og ta pokalen. Og der! Fyrverkeri i bakgrunnen, Kalle. Herlig! Nydelig! Det er så oppe rundt hele stadion. Vi må ha lov å si at dette er en seier på fotballen, altså, Kalle. Vi har ett lag som bare har lukket bak og prøvd å spille på resultat. Vi har ett lag som har prøvd å spille, og ikke minst har evnet å spille og skapt sjanser, og det er nydelig å se, altså, at det er dem som vinner. Jeg tror vi bare skal si det, Kalle. Dette her overgår alt som har skjedd før, altså. Trofé-maskinen, Molde fotballklubb!